med byliv og midt i Stavanger, så å komme opp her, det blir liksom noe helt annet da. 3, 4, 5. Jeg har hele tiden visst jeg skulle inn i forsvaret. Det skal være en plan av karriere i forsvaret. Det er jo ut og leke krig dette, så det er jo dritgøy. Ok gutter og jenter, vi skal ut på 2 ukers vintermarsj. Gjør deres beste og frykt intet. Når man begynner å fuske, så er det mye å vende seg til av fysiske og psykiske påkjennelser du ikke liksom valgt med. Når du går på ski, så må du gå. Du går til du stuper, holdt jeg på å si. Du går til du tror du ikke kan gå mer, og så går du litt mer. Folk har lite søvn og er pissed off på alt og alle og alt mulig, men allikevel bare sitter sånn ned og ler av hva som helst, liksom. Det er egentlig det beste med hele pakken, å se hvor godt folk klarer å samarbeide, sånn, selv om de er slitne, og at folk tar vare på hverandre. Etterpå nå så er jeg veldig glad for at jeg fullførte det og stod på litt. Og klarer, for det belønner seg når du kommer her. Det er ikke hardt å være igjen, det er veldig hardt å bli det. Men når du først har blitt det, så er det noe helt annet du holder på med. Vi planlegger oppdragene våre selv, hva vi skal gjøre. Og da kan vi for eksempel bestille båt. Så patrullerer vi da opp og ned langs elver. I og med at du har liksom store naboer i Russland der, så du kjenner på deg at det er ekte det du holder på med. Da. Du føler du har en meningsfull tjeneste, da. Der du gjør noe skikkelig, ikke bare rundt og springer rundt i skauen og leker krig. Og hvis du møter på russisk grensevakt om en patrulje og sånn, så er det jo litt spesielt. Det er jo ikke en plass i Norge du kan gjøre det. Jeg tenker av og til sånn, det er helt vanvittig. Jeg er i Finnmark og kjører sekshjuling ut opp inn og... Ja, det er dritbra. Jeg synes det er veldig bra å være grensejeger, for det, du får mye ansvar og sånn, som du ikke har hatt før i utdannelsen da. Du er egentlig aldri helt fri, men allikevel så får du tid til å gå fisk og jakt og helt tatt. Ja, livet på grensen, det er konge.